Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn Jørn Aksnes, og dette livet i nord. Planen var egentlig at vi skulle komme oss ut i dag, men vi ble plutselig oppringt i tur. Legekontoret er absolutt alt her i verden, så vi må forresten tur innover til Oppøy og finne ut hva i himmelens navn de vil for noe. For det er jo kanskje vesentlig hvis man skal dit. Men Hammerøy kommune og informasjon er ikke bestandig den beste flyten her i verden, så vi skal putte oss dit så fremst bilen starter for å finne ut av hva som foregår. Således, da har vi vært på Oppøy en snartur på legekontoret alle plassene i hele verden, og de ringte oss ut av det blå her i KA klokka 9-tida, tror jeg, noe sånt. Jeg lurte på om vi kunne komme klokka 11.20, så ja, det kom vi sikkert. Og fikk ikke noe mer begrunnelse utover det. Det var for noe, det var rett og slett bare en legesjekk. Nå har ikke jeg vært hos på legekontoret på flerfoldige år, lenge før pandemien startet, så det hadde ikke noe grunn til å være det. Men jeg får den ut allikevel, og jeg kunne egentlig ha sparet med den turen, men det er noe gjort. Samme med å ane da. Været. Skal vi gå inn på været igjen? Skal vi tørre å gå inn på været igjen? Dagen begynt, knallblå himmel, lava ned med snø, lava ned med litt mer snø, og så ble det plutselig sol. Så nå er det sol og finvær ute, så forhåpentligvis kommer vi oss en tur på tur i dag. Enten om det er bare en liten tur ned på Moloen eller noe sånt. Klokka er allerede bidd så mye som 15.00. Skal jeg ete en eple og en banan til lunsj, og så kommer jeg tilbake med en rask oppdatering etter det på hva dagen videre bringer. Sånn ser det fortært å oppete en lunsj, skråstrek, frokost ut. Og på skjermen så ser det sånn ut, jeg driver på å redigere, så det var med til redigeringen når at vi ble opprengt, så vi måtte bare nå glupski oss ned igjen. For klokka er, som jeg sa, 15.07. Det vil si at jeg har 50 minutter på meg til dagens episode skal være ute. Og dagens episode ser fortsatt sånn ut. Timeline her er veldig tom, og den strekker seg veldig langt den veien, så den må redigeres i hopetallet for å klare å få det gjort. Det er mulig at det blir en eksepsjonelt lavkvalitetsvlogg. Og da mener jeg selvfølgelig atskillig lavere kvalitet enn jeg vanligvis bruker å smelle opp på internett, så nei, jeg skal gjøre mitt aller beste. Jeg har noen vindproblemer som jeg mener husker fra i går, at det er nødt til å ta hand om. Og det er det at sånne ting tar tid, for jeg må sette på waveformen og redigere ut og kanslere ut hver eneste helsikes spike som er der, og det tar lang tid. Men jeg skal klare det. Det tar også litt tid å få laste opp der etter jeg er ferdig å redigere. Heldigvis i verden så oppgraderte vi internettet vårt, så forhåpentligvis så er den klart klokka 4. Akkurat blitt ferdig med å laste opp. Nå står det bare upload complete. Processing will begin shortly. YouTube, jeg har virkelig ikke tid til at ting skal begynne om en liten stund. Begynne og nå. Men tekniske problemer til sides. Vi har også et helt på å si logistisk problem, men det er ikke så mye et logistisk problem som det er et værproblem. Og værproblemet jeg prater om, det ser veldig fint og lyst og solfylt ute. Ja, det er det. Det rekker nok bare en plussgrad eller to over frysepunktet. Men problemet er ikke at det er sol nå. Problemet er at om 5 minutter så snyer det. Temperaturen, som jeg sier, 1,2 over frysepunktet, så i stua 24,9. Vi klarer ikke å få temperaturen ned her inne. Det er et av problemene vi har. Men været har vært noe skizofrent for tida, der jeg har sånn cirka hver 30. minutt enten vekslet mellom sol, eller snø, eller regn, eller sklett, det var teknisk sett. Og vind, ja, der er en del vind også, men vi har relativt lune plasser å være på, og skal vi ut og gå, så er det bare en fordel uansett for å få dampe av seg svett og alt mer sånt. Matmessig sett så kan det være greit å ha en lun plass, noe som vi har. Studio 9 er veldig lunt og fint, så vi frukter ikke akkurat det. Men det er litt kjedelig hvis at det laver ned med snø, og spesielt når at man skulle gjøre noe mer fancy. Jeg har en viss mistanke om at det ikke kommer til å bli noe fancy utegrilling i dag. Da ser det sånn ut. Jeg har fått på med sko på begge føttene og bukser på begge føttene. Vi har turutstyret stående klar der, og jeg har lagt Evos huva her for at den er mer vær, vind og vannbestandig enn hva enn i verden det er slags belgreier svart kjøtt på Reva 1000 for ikke så alt for lenge siden. Og det har gått ganske sånn nøyaktig 35 minutter siden forrige klipp. Og dette er grunnen til at jeg sa at det var gått ganske nøyaktig 35 minutter siden forrige klipp. Jeg tror jeg sa
En halvtime så har det sikkert snudd om igjen. Nei, jeg tok feil. Det tok 35 minutter. Nå snøa det ute. Så vi var kommet oss sånn høvelig midt i påkledinga her. Så la det om. Her er det ikke en eneste blå bot å se på himmelen i hele tatt. Men stoppa det oss? Nei. Jeg vet, som nordlending, så vær snø. Nei, vi hadde vel vært ute en vinterdag før. Men millennialen i med seg, og svarten, snøa ute. Det er kaldt. Og vi er nå nede på nullpunktet, så det vil si at det er null grader ute, hverken pluss eller minus. Vi skal ut og gå, men om det blir mat etterpå ute i det fri, det vet vi ikke. Det store problemet er at Anne ikke har ordentlig vinterhyr å ha på seg, så vi må ta en helhetssortering etter det. Jeg kommer tilbake med en oppdatering, så straks noe skjer. Sånn, jeg har kommet oss et lite stykke på vei her. Jeg har kravlet inn i et skogholt her, ikke så veldig langt. Og det er relativt, hvis vi er sånn, så står vi bare i åpningen her. For det at kommer oss unna sol, vind og få litt bedre bilder. Jeg skal ta og flippe kameraet, så dere får se hvordan været virkelig ser ut nå for tida. For det snøer sånn gamle Erik var løs når vi var på tur hjemme ifra. Men ikke nå lenger. Nei. Nå ser været sånn ut. Himmelen er blå, og det er sol, og det er så å si vindstille, og Anne står her og tar et bilde i silhuett, får vi henne inn her på over skjermen nå. Men så nå var klokka blitt 20:15, og vi har akkurat kommet oss tilbake til parkeringsplassen og bilen her. Vi brukte 2 timer og 25 minutter på turen tur-retur. Mange stopp, og ikke minst en del folk som faktisk var ute og gikk. Så vi stoppet og pratet litt hist og her. Og snøen, været. Det begynte akkurat å snø når vi begynte å nærme oss parkeringsplassen her, så kom oss nesten i mål. Men vi hadde utrolig flaks, det var så å si klårvær og sol og fint hele veien. Litt grann kjølig, vi er nede på minussiden nå med et par minusgrader, men det er ikke mer enn det må det være. Så nå skal vi ta og frese oss til Skutvik og prøve å finne noe mat. Vi er i god tradisjon, tro her, godt på overtid, for å si det veldig mildt. Men hva er nytt? Så det må bli noe raskt. 7:45. Det er lenge siden vi har vært så sent. Men vi finner sikkert på noe. Prøv å gjette 3 ganger hvem som er kommet seg inn etter langt om lenge. Klokka er blitt 20:35. Og det var en fantastisk flott og forfreskende tur. Det var -2 grader. Hvor mye er det her egentlig? Her er det bare -0,8, så det er jo ingenting. Det er jo bare 0,8 grader i sommertemperaturen. Men det var en kjempefin tur som jeg prøvde å si. Og matmessig sett, vi var egentlig inne på frossenpizzasporet, men fort og tidlig ut i tur at kanskje vi skal avansere oss til Tina-pizzasporet. Det vil si at Duane så lager en sånn Peppes ferdigbotten-teng med pepperoni, og et hestlass av chili og jalapeno og en hel masse sånn spicy good stuff. Men etter mat, frakt ikke. Vi har en test i dag også. Yes, enda en test. Tror du hun sier hva det er for noe? Nei. Så har vi også vært borte så lenge at hos deres lille pusi er desperat etter å få seg noen fiks. Så er da kommet med han Mr. Pingu, som jeg tror å opp den veien der kommer til å bli vanskelig, for der ligger det masse klær nå. Jeg skal legge frem med kamera, så skal du få fiks. Og så setter jeg en optimistisk lille lobotten der. Han kommer aldri med noe. Han bare, søster, gå og fiks oss fiks. Så setter han der. Ja, du skal få ratata, jeg skal legge frem med kamera. Jo, Samira har allerede fått. Så hun setter på bordet og knasker for harde livet. Og svors, så var pizzaen ferdig. Og den har, som vi ser, pepperoni. Og så er det litt løk, chili, jalapeno og birdseye. Så forhåpentligvis blir den kraftig nok. Men jeg kan komme tilbake med oppdatering etter mat og før testen, vil jeg tippe. Sånn, da var maten vel og godt nede, og det er på tide med en aldri så liten test igjen, tydeligvis. Anne var og hentet noe på kjøkkenet her og la det på bordet, og faktisk så ser det ikke så skremmende ut som først antatt.
Jeg hadde regnet med at det skulle være noe mer mørk sjokolade, men jeg klarte å sno meg unna den i dag, til en forandring. Så jeg skal vise hva det er for noe. Det er på godt norsk Wafer Rolls. Og her står til og med noe annet på norsk som ikke klarer å lese på norsk, men det er vanilje. Jeg tror han er inne på et vaniljespor for tida. Men i hvert fall så er hun testpingvin igjen. Det er det absolutt ingen tvil om. Så nå er jeg stekende spent på om at du kommer til å like dem. Vi har åpnet pakken, og jeg synes i hvert fall at de lukter vanilje helt hit. Så de må være ganske så potent, for å si det sånn. De lukter veldig vanilje. De minner litt om sånne kjeks. I hvert fall kjeks-tegn med lett sitronkrem i eller vaniljekrem i. Hva er det de heter på, egentlig? Gullvafler. Er det? Tror det er gullvafler. Ja, når du sier det, så er det kanskje det. Jeg er i hvert fall hårdt. Men det er noe bare å hive inn på og bli ferdig med det. Jeg prøvde, men den gikk i oppløsning. Disintegrate. Jeg tror det er tatt. Ja, mulig. Jeg er i hvert fall relativt spent på å høre på hva du synes om de forrige smaker på trull. De minner jeg også om strull. På fasong, altså utseende. That is. Det var god. Hva? Det var god. Det er kremfylt. Ja, det står noe ingen plasser på posen at det er. Jo. Hvor det står det? Wafer rolls with vanilla flavored cream. Ja, jeg så jo det stod cream der. Stort. Ja, det kan være samme saken. Jeg så det nå når jeg så den igjen, og du sa at det ikke stod på. Ja, ok, så da, ja, men uansett. Og hvis du skal gi en mer utdypende, hvordan er det i forhold til norsk vanilje og sånt? Det er veldig fresk krem. Det fyller jeg av. Veldig fresk, nesten litt syrlig. Men ikke sur. Akkurat passet søt. Veldig bra. Jeg vil tippe det der nest fint til sånn en pynt på softis og sånne ting. Ja, det er nok helt sikkert hvis man skal ha kalori på kalorier. Med litt mer kalorier på siden. Ja, eller sjokoladesaus og karamell. Jeg kan bare tenke meg til at det der er kaloribombe og episke proporsjoner. Veldig god. Jeg kan prøve å se forsiktig på baksiden om jeg finner ut hvor mange kalorier som er i. Så kom du frem til at det var mange kalorier i en sånn pakke? Jeg vet ikke i pakken, men på 100 gram er det 533 kalorier. 533 kalorier på? Det er 260 gram i pakken. Men nå er det din tur. Ja, vi får prøve oss på det. Du blir jo likt det. Ja, luktmessig sett så lukter det ganske greit. Ja, nå prøver jeg i hvert fall det. Han er en sånn liten munnskjenk, passer på at det ikke er giftig. Kan du ha en krem inn i det? Er det den du utheter? Det er jo det var litt funky og vanskelig å beskrive. De var vanvettig vanskelig å beskrive, skal jeg fortelle. Men faktisk bedre enn noe av alle de møler man har i Norge å få kjøpt fra. Ja. Det var veldig god i dag. Det er veldig mye freskere på smak enn de norske vaniljegreier, altså ferdiggreier som man kjøper på butikk. Man kan jo kjøpe Berthas store økologiske pakke med lefse, hva det er for noe av alle de greier. Ja. Ikke for at det er vanilje da, men... De var søt, men ikke overvelmende søt, og kremen var fresk. Nope. Så, de her, de tror jeg pina det får en, hvertfall en 7 her. 7 av 10. Jeg vil si som kjeks, og fordi det er 9 av 10 av meg, det er noe av de likeste kjeksene jeg var borte, som ikke er sjokoladekjeks. Etter at jeg har konsumert hele stangen, noe som antageligvis kommer på en outtake etter at den sluttlogoen er over og forbi, vil jeg tippe. Det kommer en liten bonusmateriale her. I hvert fall, etter at den var fortært hele stangen, så tror jeg skal oppjustere fra 7,0 av 10 til 8,5 av 10. Så de var veldig gode. Veldig god, lett, kraftig vaniljesmak, uten å være for overdøvende, selv til å si. Teksturmessig sett, så... Jeg tror ikke det er noen ting i Norge som kan... kan sammenlignes med det der i det hele tatt. Den var relativt unik i forhold til det jeg har smakt av norske produkter. Og eneste, kanskje det kan være en hint, eneste sammenligning jeg kan trekke er til de her gullsalamiene, hva det var, gullvafler. Nei, ja, gullvafler.
Var gullvaffel? Ja, nettopp. Ja, nei, ja, men det var fordi jeg tenkte noe annet, men det blir til en annen dag. Men uansett, så var de et hint av den smaken du får på dem, men de herrene er vanvettig mye mer luftige og sprø samtidig som at de var likere, bedre og annerledes. Og kremen var flytende i stedet for, jeg tror den er hard i det der. Det er ikke hard, men... Det er ikke smør. Ja, ja, noe, but, ja, smør. Så de her var skikkelig gode. Men nå med klokka 23.05 i bakgrunnen her, og mørket som har begynt å snike seg inn over åskammeren her, så tror jeg det er på tide å få avsluttet. Det ble en litt rar vlogg i dag. Vi var eksepsjonelt stresset på grunn av at vi plutselig måtte til oppe på legekontoret, sånn helt ut av lyn ut av blå himmel. Ja, det er pinet det. Så det ble veldig mye stress og veldig mye omrosjering så der. Og når vi allerede var der, så var jeg en tur på butikken og litt sånt også. Men i hvert fall, morgendagen hvis været er bra, så så blir det tur ut igjen. Enten så tar jeg med meg kamera, eller så, ja, jeg tar bestandig med meg kamera. Men hvis det skjer noe så blir jeg filmet, hvis ikke så blir dere neppe vet at vi var ute på tur. Men vi skal ut på tur. Da sier jeg bare godnatt, takk for at du så på, og vi ses igjen. Hvor jeg har pakket alle kaloriene. Du, Ratata, du er og blir... Anne, jeg tror han er så slekk på det. Takk, jeg vet det. Linselusa mi. Jeg tror du skulle være en liten hjelper. Skulle ha strek assistent, ikke en matsluker. Og så skulle jeg pakke den i kjeften, og du rekner. Nei, Ratata, det er min. Jeg får en sånn. That's it. Jeg vet du er forferdelig løst på. Du er forferdelig sjokk. Og det du tror du ser ut, det er vinduet hele tiden. Nei, du... Jeg gikk på den i går. Du trodde du så noe du vunnet, og for jeg var store da, så sto du med høyet opp i koppen min. Det får du ikke lov til mer. Hva du hadde i koppen din? Hva? Hva han drakk i koppen din? Nei, det er kakao-greier. Har du også så lyst til å smake på den? Det har du ikke lyst til. Ja, du skjønner, jeg får ikke, du får ikke lov å slekke på den. Jeg tror ikke jeg får det ut noe. Ja, jeg vet du bruker sånn. Nei, det er ikke den. Det er en liten dollop på fingeren du kan. Nei, du, jeg vet at det er en større ting. Det er fortsatt ingenting ute i vinduet, jeg garanterer det. Ja! Ratata! Og da har du sett han om å slekke sin nye feng. Nei, det er det han ikke må gjøre. Du har kjeksen din i det minste. Ikke for å få da klisje av nevnen. Jeg har en veldig stor aversjon imot klisje. Og Ratata, det er siste gangen jeg skal prøve å være snill med det.